One supply box down. Two remain. Det er til og med rosa og grønt gress, liksom. Oi. Du har ikke tatt syre, da. Nei. Hvis det ser likt ut på den snappen jeg sendte, så tror jeg det går bra med, ass. Nei, jeg så på den. Det er helt normal farge for meg. Det er grann, jeg. Hvis det kom neste sommer, da. Gjør det bra. Det er samme der, og vet du. Hva faen? Hva er det dere leiter etter, holdt opp? Det er... Kasse. Kasse. Da har vi 20 000, så kan vi kjøpe Lodi. Gris. Dette er jo helt fuckings håpløst. Penger på butikken. Kurve.